dere der er et håpløst prosjekt. Langt ifra. Det er stor natt i dag. Jeg kjenner på meg. Skytt nå, Ulriksen! Oi. Nå er det Roy, jeg tar mikrofon. Tusen øyne lyser mot meg. Det er strengt forbudt å bo i tunnel. Tunneller er for tog, ikke for folk. Dere må flytte ut herfra. Men jeg vil jo bo her, jeg. Hva ville bestefaren din ha gjort i en slik situasjon, tro? Nei, da ville han ha ordnet opp, ja. Nemlig, ordnet opp. Vi har bestemt oss for å hente kaptein Knudsen. Bestefaren min var kaptein på Bølgen Blå. Han sto til Roshi, all slags vær, det var jo der han ville stå. For kaptein Knudsen, han var sjef på bord. Kaptein Knudsen, det var hans navn. Han var utsnitt med. Kaptein Knudsen er en gammel mann. Slutt å tulle, Ulriksen. Det finnes ikke noen svære dyr inne i tunnelen vår, Sven. Hvem i heiteste helsråde er du, din laba? Kaptein Knudsen! Dra deg vekk! Hjelp! Og jeg er dum og deilig. Øre for å speile, dum og deilig. Speile, dum og deilig. Nå går det bra. Uva. Jeg tenker på smør. Semør! Semør, ja. Ikke senør. Nei, senør! Nei, smør! Har det rapplet helt for dere?